Lasse Telnes. Yes, sir. Endelig back til off-season. Yes. Var det deilig å spise litt? Ja, men du kom jo til et annet punkt hvor du... Altså, du har spist alt du ønsker å spise. Og så er det bare deilig å være tilbake på en viss plan, spise god mat. Og det er jo ikke sånn... Altså, etter at du har blitt kvitt i cravingsene, så er det jo ikke sånn at du egentlig ønsker å spise drit. Men du kan. Så jeg sa, sånn som i går, så kom jeg over en Ben & Jerry's jeg ikke har smakt før, så jeg sa, fuck it, den skal jeg spise, jeg skal prøve. Men så er det sånn, det er mye deiligere å bare spise rein mat, og jeg kunne heller spise sushi enn Ben & Jerry's, men jeg kunne spise den fordi at jeg skal ingenting, så. Ikke sant. Ja. Og så er det jo også det at, liksom, uansett hva du dytter i kjeften nå, alt er jo godt. Ja, ja. Bare det jo, liksom, du kan bare spise det mett. Selvfølgelig. Ordentlig mett, liksom. Så, men jeg kjenner det noe sånn som, nå har jo Natalia vært 3 dager i Spania etter showet der, og så er vi her, og det blir på en måte ferien vår før jeg går tilbake på jobb på mandag. Og det er noe med det å kose seg litt, spise litt dritt når du er på ferie i lag. Men hvis du er hjemme i vanlige rutiner, så er det ikke den samme gleden rundt det. Nettopp. Og da, når jeg kommer tilbake ned i de rutiner, så vet jeg at da ønsker jeg å bare spise den maten jeg skal spise. Ja. Og da blir du mer målrettet mot målene som er å bli større uten å bli feit. Du ønsker å ha en off-season som er, jeg tenker på å si, forrige off-season jeg hadde var jo mest seriøs jeg hadde. Og jeg ønsker jo at neste off-season skal bli nesten like seriøs, om ikke mer seriøs. Fordi at jeg ønsker, om ikke samme progresjon, men den beste progresjonen jeg kan få da. Ja, ikke sant. Det var egentlig min neste spørsmål. Har du tenkt å prøve å holde litt bedre form nå neste off-season? Eller kommer du til å kjøre på sånn ordentlig bulk som du gjorde sist gang? Altså det som er tidlig er jo at folk tror jo og tenker sånn som du tenker om at ja, du kjørte en ordentlig bulk. Fordi at alt på meg legger seg på magen, så jeg ser småfeit ut. Men ja, fortsatt... ja, du gjorde det! Ja, ja, men det var akkurat... poenget mitt. Ja, og alle rundt meg tenker at ja, du la litt mye på deg. Men det er sånn, hvis du ser bort fra magen, så er det fortsatt striper i quadsene, er det fortsatt striations i tricepsen, men magen som er veldig i øyetakene. Ja, det er det du ser foran deg, ikke sant? Og det er sånn nå også. Skamstriper kodsene, men jeg har lagt en del vann på magen. Så nå tenker folk sånn, hva faen? Den formen forsvant fort. Ja. Så for meg så legger alt seg på magen som gjør at det ser ut som jeg er feitere enn jeg er. Ser værre ut enn det. Yes. Ja. Sånn som off-season i fjor, hvor jeg gikk opp til 106 kilo. Ja, på magen så var jeg feit. På resten av kroppen så ville ikke folk sagt at jeg var feit. Nei. Men Jeg spurte, er også det med tanke på at om man blåser opp mindre, ikke sant, så blir mest sannsynlig preppen litt enklere også, kanskje? Absolutt, men jeg tror at preppen i seg selv, altså hvis vi skal gå inn på preppen da, så sånn, starten av preppen var veldig fin. Vi kunne kanskje gått hardere til verks i starten, sånn at du kunne ise opp litt mer de siste ukene, fordi at 8 uker før Oslo, så begynte jeg å dø. Altså, da var jeg sånn, da var jeg fucked. Men, mellom Spania og Oslo, de 3 ukene der, så var det så mye mat, og det var så mye fôring, og likevel så ble formen bedre, at der hadde jeg kjempefint. Så kanskje man kan si at utgangspunktet skulle vært bedre, kanskje man kunne kuttet litt mer, litt kjappere i starten av preppen. Men dette er jo noe jeg skal prate med Ben om, så fort liksom, jeg skal ta blodprøver og sånn om en uke, se at alt er fint, ta en prat med Ben, og så skal vi ta en, på en måte en oppsummering av sesongen, da. Ja. Og snakke litt om, kunne vi gjort ting annerledes, hva var bra, hva var dårlig. For dette var din første prep sammen med han, ikke sant? Ja. Ja. Så det var litt sånn prøving og lyst å finne ut av ting? Det blir jo det. Ja. Og vi møtte jo Ben i Spania, sant? Da hadde jeg jo han med backstage. Og etter showet var ferdig, altså, Ben gir så mye av seg selv. Han er sånn, hvis du først begynner å prate med han, vi kan stå i flere timer og prate. Altså, i helgen, selv om han hadde konen sin skulle stille, han hadde pro-atlet skulle stille, han ga meg 4-5-6 timer av sitt liv til å bare prate om alt mulig rart. Det er rått. Det er faen med rått. De pratene jeg har hatt med Ben, enten om det er Zoom eller noe som jeg møtte han i virkeligheten, gir meg bare en enda større trygghet på at han er riktig coach for meg, fordi han gir så mye av seg selv. Altså,
Ja, han er så medmenneskelig ved meg, og han gir meg absolutt alt jeg trenger, som gjør at jeg blir veldig trygg på han. Og da det sånn, sånn som vi pratet om da, altså, spørsmålet fremover er jo om jeg er classic eller bare en liten bygger. Og off-season som kommer nå, så skal vi bare la kroppen bestemme. Vi skal kjøre på, vi skal bygge, men om kroppen ønsker å vokse forbi classic-limiten, så får det bare være. Fordi at jeg har ikke de linjene som classic på en måte trenger. Altså jeg har ikke den V-taperen, jeg har ikke den bredden, jeg har ikke den syke strukturen som veldig mange classic-folk har. Og da jo spørsmålet om jeg noen gang, hvis jeg skal nå den størrelsen som jeg trenger da, hvordan vil det være i forhold til vektkrav jeg må holde meg under? Nettopp. Yes. Hvor mye kan du veie? Jeg kan veie 91,6. Og du veier nå? 89. Ja, det... Og det sånn, beina mine, du kan ikke bare si at ingenting skal legge seg på beina, ja. Men beina er mer godt nok, så nå har vi jo nye programmer nå, som off-season, så har vi gått og trener bein en gang hver åttende dag. Men de kommer jo fortsatt til å vokse. Ja, ja. Så jeg sånn, jeg skulle helst bare hatt alle de kiloene her. Ja. Kun på lats og bredde, sant? Ja, ja. Men det bestemmer du jo ikke. Så... Nei, ikke sant, ikke sant. Men jeg også skulle til å si, det du sa at du føler Ben er rette coachen for deg fordi at han gir så mye av seg selv. Det er en ting. Men sen også, han fikk det i jævlig god form. Jeg har aldri vært i bedre form. Vet du hva, jeg var skikkelig imponert. Den pakken du viste i Spania, satan altså. Ja, det var sånn, når jeg våknet opp på showday, og Natale stod og hjalp meg med check-in-bilder, og hun sa, nå fikk jeg gåsut, vi har aldri sett deg bedre. Jeg så på liksom, det er så vanskelig fordi at bilder og videoer viser aldri realiteten. Selvfølgelig ikke. Og det er sånn, når jeg ser liksom, jeg står og poserer for Ben backstage, og jeg ser striper i glut som jeg aldri har hatt før. Altså det er sånn, alt var bare skamtight. Check-in-bilder, så har jeg liksom detaljer fra kneet og opp i lysken som jeg aldri har hatt før. Det er sånn... Det er så vanskelig å prøve å vise på folk at den formen jeg har vært i her, er det beste jeg noensinne har vært. Og så blir folk litt sånn, ja, men bilder og livestream og sånn, så så ikke sånn ut, så sånn... Ja, men det er så langt fra sannheten, det går... Det var samme nå på NM, ikke sant? Lyset og alt var helt fittedårlig der, så det, bilder og livestream viser ingenting. Nei. Av hvor gode noen faktisk var, ikke sant? Ja. Og det er sånn, jeg kjøpte jo livestream og så på før jeg skulle på scenen selv. Helt ærlig, det lyset er sykt. Ja, det var det verste ever. Altså, det er sånn, jeg fikk ikke noe inntrykk av noe som helst. Nei. Annet enn at jeg bare så folk stå der. Yes. Så, ja, det er litt sånn som Natalia har sagt det de siste halve året. Så hun har begynt å kalle meg for månen. Fordi at når du ser på månen, så ser du hvor fin han er. Så tar du bildet av han, så ser du bare sånn liten pott. Det blir aldri det samme på bildet. Jævlig bra. Så, og, moonboy! Ja, ja. Moonboy! Og så er det sånn, hun har begynt å kalle meg for the moon, og det er sånn, du kan bruke det for at bilder ikke gjør meg rettferdighet, eller fordi jeg er skalla. Jeg vet akkurat også nå det. Ja, så er det begge to passer. Så det er litt sånn, jeg vet at jeg aldri har vært bedre, og det er nesten litt sånn frustrerende å ikke få bevis det. Så. Men just de siste ukene, det skjedde så jævla mye på deg, for husker du når vi stod og poserte sammen? Da var jeg ikke så imponert, og tenkte jeg, faen, håper han rekker å komme i ordentlig god form. Men fy faen, det skjedde ting deretter, altså. Absolutt. Absolutt, og mellom... Altså, når vi kom til Oslo, så kan man si at det var ikke det beste, fordi at jeg var flat. Og hver gang man er flat, som du vet, så ser det ut som det er i dårligere form. Det var dårlig form enn det. Ja. Så vi loadet jo som faen mellom Oslo og Spania. Altså, jeg spiste mye mer mellom Oslo og Spania enn det jeg gjorde før Oslo. Alle de ukene? Ja. Altså, baseline-dieten økte med masse carbs, og vi hadde tre sinnssyke high days før Spania. Blant annet den ene var sånn der insane med, altså, vi hadde
150 gram ris til hvert eneste måltid. Store muffins, banan. 600-800 gram karo da, eller? Hvert fall. Og det avsluttet med to store burger og stor fries og cookies og sånn på slutten. Da var du litt misunnelig. Altså, det var så mye mat. Det kostet nok her, så han liksom bare burger og fries. Ja. Så jeg ble jo litt sånn, helvete, er dette bra da? Altså, jeg ble litt sånn skeptisk, for det var så mye mat hele tiden. Ja, ja. Liksom, det føles feil. Det føltes jævlig feil. Og så ble det bare bedre og bedre. Ja, og så ble det litt sånn, ok, trust the process, bare hør på Ben. Hør hva han har å si. Men er det vanskelig? Nei. Fordi at jeg har så høy tillit. Du har så høy tillit, ja. Det er sånn, for meg så står Ben så høyt, at selv om jeg blir litt sånn, er dette riktig? Så går det 2 sekunder, og så er det sånn, men jeg stoler på. Ja. Man kan ju tänka sig han, jag menar om han fick han till Labrada nu i sitt livsform. Hunter har aldrig sett bättre ut. Nettopp. Aldrig. Och jag är bara en nobody i förhåll till Hunter. Ja, faktiskt. Ja, ja. Så jag sa, får han det till där så har jag tillit nog att han får det till där. Och igen där så kommer ju alla dessa samtal jag haft med Ben, bland annat nu i Spanien också. De samtalen gör mig så trygg på han som person. För att det handlar om så mycket mer än bara coachingrelation. Det är det vi alltid säger, det att du må ha tillit, eller du må ha finna den tonen. Ja. Och följa att du vet du kan stole på den personen. Absolut, det är sån. Uansett vem du snackar med i världen så är gärna inte Ben den bästa coachen som finns där ute. Det är sån kunskapsmässigt så finns det säkert liksom en jättemycket flinkare, men, ja, absolut, men för mig ja. Så är Ben en alltså han är akkurat det jag trenger på dagsdato. Och jag valde ju Ben också för att han har extremt fokus på hälsa. Ja. Och för mig så är hälsan min väldigt viktig för att jag önskar att komma ut av bodybuilding med god hälsa. Ja. Och därför så har jag igjen den tilliten til Ben, fordi helse står i fokus. Ikke sant. Det er veldig bra. Så alt i alt superfornøyd med denne sesongen. 4. plass i Oslo og 14. plass i Spania. Hvor mange var du med i Spania? 22. Og helt ærlig, topp 10 i Spania hadde blitt pro i Oslo. Altså, er det ikke jeg tenker meg? Natalia sa det, hun så fra publikum og sa det sånn. Detta var så högt nivå att alltså hon var lycklig när jag kom i second call out och inte han i tredje call out. Allt i allt superförnöjd och kommer att ta 2024 av nu och komma tillbaka igen mycket bättre. Större. Jag tvivlar inte. Men jag såg vad du har klart att göra i löpet av detta sista året. Fy fan då. Vet du vad? I'm not a doubter. Vi kan ju bruka tall då bara för få det in. Kom igen. Jeg har aldri vært i bedre form enn det jeg var i Spania. Og jeg har hatt striper i glutsene som jeg aldri har hatt før i Spania, detaljer overalt. Når jeg stilte inn på Hamar for 18 måneder siden, så veide jeg 79. I Spania nå, så veide jeg inn på 89. 10 kilo muskulatur, eller mer? Ja, det blir jo mer. 12-13 kilo, kanskje? Jeg vet ikke, men jeg var i bedre form 10 kilo mer. Så jeg sa han, jeg forventer ikke det samme off-season nå, men kan vi få halvparten, så er det sånn. Ja. Men da er det igjen sånn, da vil i så fall kroppen min vokse ut av classic limiten min. Og det er sånn, jeg har ikke noe egentlig mål om å gå bygging, men hvis det er det kroppen min vil, så... Vi må bare se hva denne off-season bringer, rett og slett hvor fysikken din hamner. Og det er jo... Igjen, noe av det jeg har pratet med Ben om, som Ben sier selv. Ben føler at jeg er en liten bygger. Men vi skal la kroppen bestemme om det blir classic eller bygging neste gang. Ja. Så det blir spennende å se. Veldig. Fortell meg, hvor glad ble du når Natalia stakk om med proffkortet? Når du er gift og du har det forholdet med din kone som jeg har med Natalia, så er hver eneste seier for hun en seier for meg. Så jeg ble så glad at jeg var ferdig med sesongen i det hun vant. Jeg kunne dratt ut og spist den dagen selv om jeg skulle stille dagen etter selv. Fordi at følelsesmessig så var det... Altså det er ingenting som kunne toppe det uansett. Nei, jeg skjønner. Det er sånn,
Jo, altså, for min egen del hadde jeg blitt pro, kanskje det hadde toppet i mitt eget hode. Men det var ikke realistisk at jeg noen gang kunne blitt pro. Så da når hun fikk pro-kartet, så var jeg så høyt oppe at ingenting annet betydde noe. Da blir det på en måte at dine egne greier som du skal gjøre dagen etter betyr ingenting. Fordi at du har fått en så syk seier. Så jeg vet ikke hvordan jeg forklarer det annet enn at det var... Altså, det er ingenting annet som kunne toppe den helgen enn at hun fikk pro-kartet som hun gjorde. Nei, jeg skjønner det. Jeg skjønner det. Det skal bli veldig spennende å følge dere begge nå og fremover. Yes, sir. Faen, byggingen lever for fullt i Norge. Ja, det gjør det. Bygging og fitness er faen med på vei tilbake, må jeg si. Ja, man. Og så er det gøy fordi at den kanalen du nå driver og bygger opp, du og Heidi, og spesielt du, hvis flere også, og det er sånn, jeg vet ikke om du har sett det, men jeg tagger jo dere i alt det jeg legger ut. Ja, og jeg elsker det. Og det er sånn, jeg ønsker jo at vi kan komme dit at bygging blir stort igjen. Altså fitnessbygging, hvor vi dekker alt. Ikke bare NPC, men IFBB, alt som har med bygging å gjøre. Fordi at det er så lite miljø at jeg ønsker at vi skal holde mer sammen enn det vi gjør i dag. Så hvis alle bare kan tagge, legge ut, reposte hverandre hele tiden, så vil dette bli større. Det vil det. Yes. Det vil det. Og jeg håper at du der ute fortsetter å gjøre det hvis du driver med fitness og bygger. Fordi at vi trenger et miljø som er mer inkluderende enn det vi er nå. Vi trenger å holde sammen. Ja. Og det er nettopp det som er tanken med alt det her, at vi skal få miljøet opp og gå igjen. Ja. Sånn som det var for 15-20 år siden. Absolutt. Så det er nesten litt sånn gøy å få lov til å være med fra starten av, fra da du liksom startet dette opplegget. For jeg føler på en måte jeg har vært med fra starten av. Ja, absolutt. Og det er sånn, da er det enda gøyere hvis, altså å se suksessen da, når du på en måte har fått lov til å delta fra starten av. Ikke det at jeg har gjort jobben, men jeg har fått lov til å være med på reisen. Du har bidratt, altså. Og just det, som du og Natalia er kjempeflinke, og det setter jeg superstor pris på, det at dere deler videre veldig mye av det vi gjør. Og ikke minst å tagge oss, og liksom... For det har så mye å si at folk faktisk bidrar. Absolutt. Hjelper til, del. Absolutt. Spre budskapet. Absolutt, og det er en oppfordring til alle som ser på. Spre Gym Bros Podcast, få det ut, få liksom... Få folk med. Støtt hverandre. Med på reisen. Yes. Lasse, ha en fortsatt fin dag. Thank you.